En epoke i ferd med å avsluttes for Plutos og Espen Løberg i Porsgrunn. Ja, det litt velmodig å tenke på. Særlig for oss som såpass interessert i det sosiale aspektet. Da. Vi har vært her nå i 6 år. Og vi har jo sett tidene forandre seg. Folk har dårligere tid. Det mer sånn å levere og gå hjem. Se noe løp på PC eller sånt. På en side så jeg vemodig, og på en annen side så gleder jeg meg litt. Vi har jo vært en lokal kommisjonær i Porsgrunn. Og jeg gleder meg til å bli kommisjonær for hele Norge. Sist helg var det jubel her. Plutos fikk 7 rette på hele 12 ekspertenlag, i tillegg til 2 spillelag med gode travvenner. Så endte vi opp med å bruke Gunn Palema Banker. Og vel vitende om at den kan være litt ujam, da, så tenkte vi at det får vi bare ta sjansen på. Går den i nærheten av den gikk foran, så kjører den bare rett forbi de. Og der, da ser de bare bak skoene på den. Alle eksperter, både andelene, både på de flate og på systemene, så hadde vi bare 2 hester i den 5. avdelingen. Objektet var Bo C. Så dukket Bjørn Goop opp igjen selvfølgelig i løp 6, så det er jo sjelden det er noe positivt, men det fikk en ta med seg. Og så fikk vi en halvveis på kanten da. Ja, Bjørn Goop, sentral som vanlig forrige helg, og denne helgen aktuell på Bjerke. Ifølge Espen er det alltid vrient å forholde seg til Bjørn Goop kjørte hester. Ja, nei, det et evig dilemma med Bjørn Goop. Altså, jeg tror alle skjønt enige om at Bjørn Goop verdens beste travkusk. Problemet med Bjørn Goop at han for god. Og jeg tror kanskje han også nyter for stor respekt. For det jo nesten sånn majestetsfornærmelse hvis noen går frem og trykker på Bjørn Goop, uansett hvor dårlig de hestene er. Og jeg pleier å si, og det ikke bare med meg, det vel samtidig som går her, at vi får regne med at hvis Bjørn Goop kjører den dagen, så får vi regne med at det han som ødelegger unna for vårs. Men til tross for 3 Goop-seire i V75 kom Espen og hans ekspertenbonger godt gjennom omgangen. Naturligvis med god stemning i lokalene han rett over nyttår skal legge bak seg. Men jeg var nok mer fornøyd vel vitende om hvilken sånn treff jeg hadde fått på eksperten. For der var det mange små bonger. Så vi hadde jo ikke noe sånt kjempesalg. Men de som kjøpte oss var nok fornøyd på lørdag. Blant de heldige vaktmesteren i bygget som fikk seg en real overraskelse da han sjekket spillkontoen etter at V75 var unnagjort. Ja, det var utrolig morsomt faktisk, for at han hadde ikke vært innom hele uka. Og så hadde han gått inn på kontoen sin på Rikstoto, og der sto det akkurat nok penger at han kunne kjøpe andel i 3 sånne litt mindre lag, som alle traff. Og han hadde ikke følt løpet, så han sneik seg inn etter middagen hjemme, bare for å se om han vinner en 100-lapp eller 2. Men da tok han av røret og slo på telefonen til ham en gang, sånn. Vet du hva det står på kontoen her? Sånn. 92.900. Og med tanke på det at det 2 måneder igjen her, og vi hadde et veldig godt forhold, så var det en perfekt avskjedsgave fra meg til han. Ny lørdag og ny omgang felles med Sverige, og etter suksess for en uke siden råder naturligvis optimismen hos Plutos. Og fordelen denne gangen her, det at nå det ikke svenskene som hjemmebane, det vi som har hjemmebane. Så da sa det seg selv at alle lagene vi har lagt ut denne uka her heter Beat the Swedes.